fire lys i kveld. Vi tenner den for glede og så videre. Ja, men har vi ikke teater. Men nå, skjønner du, nå skal vi lage mer til vår fine nye julekrybbe. Dette her lille Jesusbarnet. Og nå, når vi ferdig med fjerde søndag i advent, så kan vi bruke de lysene her til bygget. Da tar vi bare et av lysene her, og så har vi formet. Og så heller vi stearin og det her. Og så støper vi et fint lite Jesusbarn. Ja, det tar litt tid, så det skal gjøre ferdig etterpå. Hei! Hei, sveis!